bak meg nå så er en båt til 17 millioner kroner på nesten 60 fot. Vi skal også se på båter til 500 000, 1,5 mil, 5 millioner kroner og 10 millioner kroner for å finne ut hvor det er lurt å putte penger. Jeg leita Oslo rundt etter en båt til 17K, men man får ikke en jævla dritt. Det er nedi der. Som eneste grunnen til at den flyter er fordi den er blåst opp. Vi må rett opp i 400-500 000 kronersklassen. Dette er basically bare en skjærgårdsskip. En vanlig sånn dagsbåt som man bare bruker litt til og fra. Kanskje hvis det er jævlig nice og fint vær, så bare ut og kruse litt på sjøen. I tillegg får du en nice sittesofa. Den går jo sikkert i en 30-40 knopp, så det er jo greit med litt sånn fartseter. Men ja, nice, kartblotter, det er ganske fancy. Men når du betaler fuckings 500 løk for en 17-20-fotsbåt, for en feitester, jeg vet ikke faen, litt badeplattform der og greier, det er jo til å forvente. Neste ut er en splitter ny rip fra Nordkapp til 1,2 millioner kroner. Før vi viser den, så vil jeg si tusen takk til Refsnes Marine for å vise fram båtene sine. Rib er jo uslåelig når det kommer til fart i stor sjø. Det går som et uvær. Det er en nice sittegruppe til styrmann. Nice sitteplasser her. Du kan også trekke over en kalesje så du får et lite tak hvis det skulle begynne å regne. 350 hester. Den går 50 knopp. Er den nyeste Nordkapp-varianten. Da står vi ved siden av en båt til 1,8 millioner. En Quicksilver 875 Quick Deck. Sundeck. Sundeck. Ser jo bare ut som en forstørret skjærgårdsskip. Og det er den jo for så vidt også, men det er en weekendbåt. Det er ikke en dagturbåt, sånn som de andre vi var og så på. Det er 2 ganger 250 hester. Så den her drar jo faen meg på nesten 50 knopp. Du betaler jo litt for hestene, det skal sies. Men dette her er en luksus daycruiser, altså. Her har du litt nice badebrygge. Fin sittegruppe. Stort bord. Selvfølgelig, noe man må ha når man er på sjøen. Hva er det? Jo, koppholdere. Når det er sjø, så vil du sette pilsen din ned i en goddamn koppholder. Så har du et lite kjøkken, så du kan stå og grille pølsene. Og så kan du trekke til vannet. Så har vi cockpit, hvor da herrene kan stå med pilsen. Og så kjølebrett. Eller ikke kjølebrett, men kjøleboks. Ned her. Da har du mikro, hvor du kan lage et ordentlig festmåltid. Igjen, dette er jo en daycruiser, ikke en sånn her båt du kan dra langt med. I en kjølerom, så du kan ha drikket kald, kanskje litt mat, jeg vet hva faen. Her kan du legge ned til seng. Inn i helvete den satt. Der, ja. For et dass og dusj. Så er det en pen view. Sjekk den viewen, da. For I'm talking a bit. Bare vent til slutten, boys. Det blir sykere. Vi har en yacht til 17 millioner kroner. Nå skal vi opp på en båt til 6 millioner kroner. Man kan sikkert ta av de her. Så får man en liten, hva det heter, en sånn der solseng bakpå. Svær badplattform, nice. Litt av grill. Du kan få stekt burgerne dine. To feite kapteinsetter med joystick. Det er jo sånn du kan trykke på så båten holder seg på plass hele tiden. Hvis det er hard sjø eller du bare er ræva til å legge til, så kan du bare styre joysticken inn. Høyttaleranlegg. Er det mini kjøleskap jeg ser? Ja. Så her kan du kjøle ned bajersen din. Her har man likkista. Hvis man skulle knerte svigers på turen, hvis de går her på nervene. Kom litt ned her. Inn i kjøkkenet. Svær sittegruppe her også, så kan sitte inne. Inne her har vi driteren. Nå må dusje her nå. Og så har vi masterbedrommet. Å, for faen! Altså, jeg så ganske comfy her nede, ass. Nye plasser, ass. Ja, hva faen, jeg er utnyttet plassen bra. Meg og Gjølle, vi var tilbake som 16, og kikket vi på en snekke som vi skulle bo i om sommeren. 9-28, cirka samme 5 fot mindre. Det var ikke like... Ikke dusj og sånn der, for å si det sånn. Da er det bøtter du driter på. Neste båt ut er en Targa 45 GT. Altså en 45-fots båt til nesten 12 millioner kroner. I hvert fall, her har du en nedsenkbar badebrygge som får plass til en kitski eller en jolle eller hva faen enn du skulle trenge. Og også en king-size jævla solseng. Så kan du også grille. Hvis damer for eksempel er litt rappjeft eller sånt nå, bare tar du skallersvarslengeren din her, ikke sant? Det er perfekt. Kommer du inn, oppslagsbar TV. Stor gang,
sittegruppe, feite kapteinstoler. Herregud. Så enda en sofa. Kan det faen være 30 mann som sitter i den her. Kjøkken. Og det jeg antar the master bedroom. Seng. Med oppgang på hver side. Bad. Med, faktisk. Respektabel driter. Dusj. Gjennomgang ut til andre siden. Ny dobbeltseng. Fytti feite. Er det ordentlig? Ja, fy faen. Ok, vi må jo sjekke fremme på dekk også. Ny solseng. Sjekk her da, fytti faen. Nå skal vi gå bort båten til 17 millioner kroner. Det en 56 fot Spearline Squadron. Selvfølgelig. Nedsenkbar plattform. Svær sittegruppe med sofa. Rett opp på flybridgen. Og man har panoramautsikt utover Kvega, og så kjent som fattigfolket som ligger i yoghurtbegerne sine og bare nyter syn av den dyre båten den. I hvert fall sofaplass til 12 her, du kan nok senke bordet og lage en svær solseng. Sofaplass til 15 stykk her, og selvfølgelig ratt og sånt du kan kjøre. Så ikke det før, men det også en ytterligere sofaplass her nede. Ja, så har vi selvfølgelig kjøleskap, minikjøleskap, så du kan lagre drikke veldig kaldt. I hvert fall så kan du sitte her og drikke kalde pils i varmen. Innover så blir vi møtt av enda en tre. Enda en sånn opp- og nedsenkbar TV. Jeg gir ikke å kjøre opp den her også, for det har vi sett før. Sitter og ser greit utover, og kan plattre inn. Større kjøkken enn jeg hadde i første leiligheten min, så det jo greit. Ned i første etasjen, så det enda en sittegruppe. Nå har det madrass her, så du kan sove her. Å, fy i feite. Svær seng, masse skuffer, sånn sminkebord. Vaskemaskin. Det har ikke gjøllet i leiligheten sin engang. Å, har vi TV her også, glemte jeg sist da. Nytt soverom, det litt dritsoverom, men to senger der også. Ny dass pluss dusj. Foran pleier vel egentlig master bedroom å være i, hvis jeg har skjønt båtgreier riktig. Så, men jeg synes det andre soverommet så feiter ut. Da må vi sjekke uteplassen her. Grisefeit sittegruppe. Tenk når det 30 grader her, vind stille. Du sitter her bare med en balje med is og øl. Steiker, drekker når du blir såpass varm, fordi du overoppheter jo. Så bare reiser du deg opp og bare stuper ut i. Fy faen. Uansett, tusen takk til Nautic som har gitt oss muligheten til å filme alle disse feite båtene. Vi skal også filme en sykevann hvis denne går bra, så husk å like videoen og abonner hvis du likte det. Så finner vi en til over 30, 40, kanskje 50 mil ned på Kragerø og plage noen ordentlige rikinger og presse oss inn i båtene deres. Så like videoen og abonner hvis du likte det.